Halleluja, halleluja, halleluja. Tack Jesus, min Frels og Mann. Heil og underfølger ham, Jesus Kristus, livets land. I navn Jesus er det seier og for. Fjellet må gå, har ingen rett hos meg på. Jesus Kristus er nå. Himmelske skier og for evig å være og sann. Halleluja, halleluja, halleluja. Takk Jesus, min frelsermann. Vi skal lykkes i fra jord, vi er herligste god. Når Jesus, han kommer igjen. Jesus henter sin tur. Amen. Si meg vil Gud å være blant dem. Og vi skal reise i himmelske skyer og for evig å være hos ham. Halleluja, halleluja, halleluja. Takk Jesus, min frelsermann. Ja, vi skal reise i himmelske skyer og for evig å være hos ham. Kirta mancionder om halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Takk Jesus, min frelsermann. Jesus, vi priser deg. Halleluja. Nå mølmer mørket over jorden faller, og alle folk det slag skal lengste seg. Den dagen er da Jesus bruden kaller. Hva enda skjer, jeg vil. La meg i ditt åsyn se.
Du trenger for å vandre. Jeg vil åpenbare mitt ord, og det skal bli fullkommen gjort gjennom det som du forkynner. Jesus. Strekk ut din hånd og berør meg. Og du skal få kjenne, jeg gir gjensvar. Du skal få kjenne min kraft og min styrke. For jeg har åpenbart ordet for deg. Og jeg ber deg gå ut, forkynn, rop ut på gatene, for jeg kommer meget snart. Se i tiden, se tegnene står åpne foran deg. Rop de ut, og du skal få kjenne min kraft, den over deg. Halleluja, halleluja. Jesus, halleluja. Ser du tegnene i tiden? Det som står skrevet i mitt ord, det begynner å oppfylles dag for dag. Ser du ikke det som skjer rundt deg? Det er jeg som har en hånd med på hele verket. Har jeg ikke sagt det er jeg som innsetter, og det er jeg som avsetter? For at mitt verk skal ha framgang, så må slik skje i denne verden. Hvor går man da? La Abba! Jesus! Lytt til meg, sier Herren. Ikke lytt til alle andre. For det ord som jeg taler, det er liv, og det skal gi liv til menneskene. Det skal fødes gjennom mennesker, og det skal gå ut i denne verden for å åpenbare min herlighet, sier Herren. Jesus. Det er mange mennesker som er sendt ut, men de har bøyd av. Kjære Jesus. De har ikke tort å stå i dette løpet som jeg har gitt dem. Men hvis du vil være med, så skal du få kjenne at jeg står foran deg. Jeg går bak deg. Jeg går ved din side. Jeg omringer deg. Og jeg gir deg alt hva du trenger til. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Abba! Halleluja. Takk at du er med, Herre. Takk at du er med oss, Jesus. Borga baskanto. Takk at du gir oss styrke, Herre. Orra man tånd, og takk at du er her, Jesus. Å, Jesus, der var det noen av dere frihet. Yes. Takk at du kommer snart. Takk at dine tegn er her. Halleluja. En gang jeg gikk til en plass som jeg brukte gå. Amen. Der traf jeg venner som jeg har kjent fra gammel tid. Og på spørsmål hva som hendte, fikk jeg lov å si. Amen! Halleluja! Takk for Golgata, jeg blir aldri den samme igjen. Amen! Takk for Golgata, jeg blir aldri mer den samme. Takk for
du frälser, Jesus. Och då jag stod där, kunde jag minnas hvordan det var för dig. Det livet levde utan hopp och utan Gud. Och jag fortalte mina vänner att tack för andra två. Halleluja! Tack för Golgata, jag blir aldrig detsamma igen. Amen! Tack för Golgata. Ja. Så sa jeg at den sangen kan ikke jeg synge ned i Nord-Norge, sa jeg, eller Finnmark. Hvorfor det, sa han? For det står jo her, vi blir aldri en same igjen. Da lo hun så godt at hun holdt på å grine. Men det er lov å ha humor, ser du. Det er lov å le. Amen. Vi har hørt et fantastisk budskap i kveld. Ja. Det skulle ha vært mange, mange flere. Jesus. Men du vet, i disse koronatider så må vi også begrense antall som får lov å komme inn. Ja. Så, men det er ingen som kan begrense den telefonen som står der og sender ut. Amen. Halleluja. Amen. Og der kan det være mange som lytter. Takk for lov. Der kan du sitte hjemme i stua og få med budskap. Ja. Du kan sitte der og få med sangen. Ja. Du kan sitte der og være med i tjenesten. Halleluja. Det er viktig å løfte hverandre. Halleluja. Takk for Golgata. Skal vi avslutte med denne sangen? Nei, det skal vi ikke gjøre. Er det noen som har et vitnesbyrd? Amen. Er det noen som har lyst til å si noe godt om Jesus? Halleluja. Ja, du har lyst. Jeg visste det. Kom her nå da. Takk Jesus. Halleluja. Herre, vi priser deg. Roman Tondolai, de Kisentiore. Takk at du er iblant oss. Ja. Der hvor din ånd er med frihet, Jesus. Halleluja. Jesus, vår frelse. Jeg skal lese fra Johannes evangelien, det samme vintreet. I Jesu navn. Jeg er glad for at jeg er frelst. Ja, amen. Du er frelst fra en bibelgruppe for 10-11 år siden. Takk, Jesus. Jesus har vært med meg gjennom oppgang og prøvelse. Så jeg har vært hjelp med meg. Amen. Leve bønn og tilgivelse, det er veldig viktig. Vi skal tilgi hverandre slik som han har tilgitt oss. Ja. Vi skal bekjenne Jesus for menneskene. Det står der i Bibelen at vi skriver. Takk, Jesus. I Jesu navn. Det sanne vintreet. Jeg er det sanne vintreet, og min far er vingårdsmannen. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver gren som bærer frukt, beskjærer han for at det skal være mer frukt. Dere er alt rene på grunn av de ord jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik at grenene ikke kan bære frukt av seg selv, uten at det blir i vintreet. Jeg tar det på begynnelsen igjen. Dere er alt rene på grunn av det ord jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Så grenene ikke kan bære frukt av seg selv, uten at det blir i vintreet. Slik kan heller ikke dere bære frukt uten at det blir i meg. Jeg er vintreet, og dere er grenene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere ikke gjøre noe. Hvis noen ikke blir i meg, blir han kastet ut som gren, og visner og blir samlet den og koster den på ilden og dvanner.
Hvis noen blir i meg, og min ord blir i dere, kan dere be om hva dere vil, og det skal bli gjort for dere. I dette er min far herliggjort at dere bærer mye frukt, og dere skal være mine disipler. Så det er viktig at vi har vintre, og olje på lampene og olje på kannene. Ja. Amen. I Jesu navn. Amen. Halleluja. Takk, Jesus. Amen. Det er viktig at man har noe å si godt om Jesus. Amen. Det er mange nok som prøver å trøkke på ham. Ja, det er sant. Det er mange nok som prøver å dra ham ut og fjerne ham. Det er fra skoler og det er fra alt i samfunnet. Ja, det er sant. Og snart har vi ikke lov å fortelle hva Bibelen sier en gang om det som skjer under oss. Nei, det er sant. Man blir arrestert. Kjære Jesus. Mens alt det andre er lov, men det som Jesus har gitt oss, det skal ikke være lov. Nei. Men la oss stå fast. Ja. Halleluja. Amen. Og må vi gå i fengsel for hans navns skyld, så gjør vi det. Halleluja. Det var for mange år, en del år siden, så ble jeg vekt klokka 5 om natten. Og jeg står ikke opp klokka 5 om natten hvis ikke det er noe helt spesielt. Men så hører jeg en stemme som sier, sett deg ned og skriv. Og da satte vi ned og skrev den sangen her, som vi skal synge nå. Og jeg vil vi skal avslutte møtet med denne sangen, og så går vi inn etter møtet etterpå. Og da slår vi av senden, og vi går inn etter møtet. Amen. For det er ikke noe vi orker å ha lyst til å sende ut på nettet til alle folk. Hva som skjer etterpå. Jesus. Den spenningen kan de ha når de kommer hit. Ja. Amen. Du ga oss et navn. Du ga oss et navn. Navnet til Jesus, det er over alle navn. Du ga oss et navn. Du ga oss et navn. Jesus. Navnet Jesus. Verden kring på seg bøyen, for dette navn.
Jesus, vi priser deg. Halleluja. Så er det dere da, kjære folkens. Du har fått en mulighet i kveld. Du har hørt et sterkt evangelium. Du har hørt innbydelsen til frelsen. Det står i skriftene at der vil være noen som står på utsiden. Og de vil få høre, jeg kjenner deg. Jesus. Det samme skjedde når Noah gikk inn i arken. Amen. Da sto de på utsida av banka. Noah, Noah, slipp oss inn. Men det står også at den port som er lukket av Herren, den kan ingen åpne. Du har muligheten i kveld. Takk, Jesus. Det er ikke sikkert i morgen, det vet ingen. For morgendagen kjenner ingen, men i dag er Herren. I dag er han å finne. Ta imot Jesus. Så ses vi igjen på neste fredag. Gud velsigne dere alle sammen.